Ja, hei. I dag så vi på Spar og treffer en Samir. Vi skal være her om torsdagen og ha forhåndsstemming mellom klokka 3 og 6. Ja. Da bruker vi kaffekruken til avstemninga. Ja, kjempefint. For det jo ikke alle som har anledning til å stemme på selve valgdagen som 9. september. Og da synes vi at det litt fint at folk har muligheten også på Skage. Så eventuelt kommer da og forhåndsstemme. Og forhåndsstemme kan jo alle kommunen gjøre på Skage hvis de vil den dagen. Du kan jo forhåndsstemme på helsesenteret den 3. september mellom klokka 1 og 3. Og på kommunehuset har vi forhåndsstemming hver dag nå frem til den 6. september. Da har vi forhåndsstemming i tidsrommet 8:30 til 15:00. Den 3. september så har vi utvidet åpningstida på kommunehuset, og da kan du forhåndsstemme til klokka 18:00 om kvelden.